forrige plattformer som bare har rast ut. Jeg heter Kristin Ytterstad Pettersen, og jeg professor I kybernetikk og robotikk ved NTNU. Jeg en av gründerne bak Eelume, og Eelume det en bioinspirert slangerobot. Den har sprunget ut av den forskningen som vi har gjort innen slangerobotikk gjennom en årrekke. Og grunnen til at vi så interessert I slangeroboter at biologiske slanger de har en enorm mobilitet, altså de har en enorm evne til å komme inn overalt. De kan krype gjennom trange områder, de kan svømme, de kan klatre I trær, og den mobiliteten der den vi ønsker å få til I våre slangeroboter. Et verktøy for å kunne utforske havene og ta vare på havene. For eksempel så har vi en del olje- og gassinstallasjoner på havbunnen som vi ønsker å ha nøye inspeksjon og vedlikehold av. Og der kommer Eelume-roboten inn. Den så slank og fleksibel at den kan komme inn over alt, til og med de trangeste områdene på disse subsea-installasjonene. Tilsvarende som den kan utforske skipsvrak, den kan svømme inn gjennom hull og komme til både for å observere hva som skjer, og også så den en manipulatorarm. Så den kan ha med seg redskaper, og den kan vri på ventiler, og den kan påvirke omgivelsene sine på den måten. Så derfor så gir Eelume-roboten mulighet for mye grønnere og tryggere operasjoner under vann, på grunn av at den kan være til stede der hele tiden. Den kan bo på havbunnen og jobbe som en vaktmester på subsea-installasjonene. Om 3, 2, 1...